Jeg heter Einar Bråten. Jeg sitter i Vardøger-redaksjonen. Jeg har gleden av å presentere talerne i denne runden. Og først ut er da Julie Wilhelmsen. Sikkert kjent for de fleste, men jeg kan jo da bare kort nevne at hun er da forsker 1, eller forskningsprofessor ved Norsk utenrikspolitisk institutt, NUPI, der hun leder forskningsgruppen for Russland, Asia og internasjonal handel. Hun har doktorgrad i statsvitenskap og arbeider da med russisk innenriks- og utenrikspolitikk, radikalisering av islam i Eurasia og kritiske sikkerhetsstudier. Og det var de to Tsjetsjenia-krigene etter Sovjetunions fall og Russlands endrede forhold til Vesten som da har blitt de sentrale temaene i hennes forskning. Hun har vært medredaktør for tidsskriftet Internasjonal politikk og er en aktiv deltaker i den norske offentlige debatten. Hun mottok Skjærveinprisen i 2020, Klassekampens Neshornpris i 2022 og Fritt ordspris 2023. Vær så god, Julie. Tusen takk, og tusen takk for at jeg har blitt invitert. Jeg hadde lyst til å bare komme med to refleksjoner etter det første panelet her på engelsk, egentlig, sånn at de skulle høre meg. Jeg tror det er godt, men det første jeg hadde lyst til å si, det er at det føles ekstremt viktig å holde et kritisk fugleperspektiv på alt som foregår nå, når verden akselererer mot grusomme dramaer i raskere og raskere tempo, føles det som. Og det gjelder da også å holde det kritiske blikket rettet mot Russland og det som skjer i Russland. Og jeg tror en utfordring vi har når vi har sett på utvikling over lang tid, det er at vi tror at aktørene er stive og forutsigbare. Og det er de ikke. De er i stadig forandring, og det ser kanskje spesielt jeg, som jobber ikke med det lange perspektivet, men med den politikken som skjer dag for dag. Derfor så er jeg egentlig ganske glad for denne titelen, som dreier seg om konsekvenser av krigen i Russland, og hvilken rolle Russland får i det multipolare systemet. Jeg kommer til å argumentere for at en hovedgrunn til invasjonen av Ukraina var for å styrke Moskvas posisjon i det multipolare systemet, men at Kreml har oppnådd det motsatte. Kreml har en svakere base for en slik internasjonal posisjon innenriks i dag. Kreml har forspilt sin rolle som sentrum i den eurasiske polen i sin egen region. Og Russland har blitt sterkere knyttet til andre ikke-vestlige maktpoler, men som en juniorpartner i mye større grad enn før krigen. Likevel, krigen i Midtøsten åpner for Russlands mulighet til å spille opp sin rolle som stabiliserende motmakt i verden. En rolle som Kreml har forsøkt å spille før. Så det er det jeg kommer til å prøve å dekke på den tiden jeg har. Og paradoksalt nok så er en av beveggrunnene for å gå til krig mot Ukraina at Kreml ønsket å demonstrere sin makt som pol i det multipolare systemet. Det finnes også andre grunner, som Kremls relativt nye imperialistiske impuls, nemlig påstanden om at Ukraina eksisterer ikke, men er Russland. Men utmeislingen av et revansjistisk prosjekt, velger jeg å kalle det. For å motstå det Kreml fremstiller som USA og Vestens unipolare hegemoni, har vært en rød tråd i russisk utenrikspolitikk i over 10 år, og det dreide også invasjonen av Ukraina seg om. Denne motstanden har Russland snakket om behovet for i møte med det de kaller for fargerevolusjoner. Det begrepet har dere sikkert hørt før. Påstanden er altså at Vesten
orkestrerer folkelige opprør, så kommer de inn og støtter dette opprøret, så veltes regimet, og på toppen kommer en provestlig leder. Dette er altså en fargerevolusjon, slik Russlands offisielle tekster omtaler det. Dette mener Kreml har skjedd i Ukraina og Georgia i 2003 og 2004. Det har skjedd i den arabiske våren, og dette var Maidan. Etter mitt skjønn så var intervensjonen i Syria i 2015 en slags konkretisering for Kreml av denne motstanden. Assad skulle ikke fjernes ved en fargerevolusjon, og det skulle ikke foregå et nytt vestlig støttet kupp. Motstanden har også vist seg selvfølgelig i Kremls ytringer mot NATO-utvidelse mot øst og mot utbredelse av amerikanske militære installasjoner nærmere Russlands grense. Denne motstanden ble konkretisert lenge før invasjonen i opprustning og modernisering av det russiske forsvaret fra omtrent 2008, og i, hva skal jeg si, relativt utopiske krav om NATOs tilbaketrekning senhøsten 2021, like før invasjonen ble utløst. Den har vist seg i motstand mot vestlig verdispredning og påvirkning inn i andre stater. Denne motstanden ble manifestert i påstanden om at Russland leder en unik eurasisk sivilisasjon, og konkretisert i etableringen av den eurasiske union, som Kreml har tenkt som et slags motstykke til EU i øst. Den ble også konkretisert i et russisk grep for, som man kalte det, å snu strømmen av påvirkning. Det skulle ikke lenger være slik at påvirkningen flyter fra vest til øst, men påvirkningen skulle flyte fra øst til vest. Dette så vi da Kreml begynte å opprette internasjonale TV-stasjoner, også trollfabrikker, og støttet institusjoner utenlands under overskriften «Ruski mir», som betyr altså den russiske verden. Og på et vis så ble Ukraina brennpunktet i denne russiske revansjismen mot vestens alenegang i verden. Kreml leste både fargerevolusjon, NATO-utvidelse og sivilisasjonstap i form av et potensielt ukrainsk EU-medlemskap inn i utviklingstrekkene i Ukraina opp mot invasjonen i 2022. Rommet rundt den russiske maktpolen ble, syntes Kreml, alt for lite dersom Ukraina gikk tapt til det Russland ofte omtaler som det kollektive Vesten. Og i forhold selvfølgelig til det oppblåste selvbildet av Russland Kreml har manet frem i årene før, og spesielt etter Putins gjenvalg i 2012. Det Kreml oppnådde med krigen, i hvert fall umiddelbart etter 2022. Og jeg vil bare understreke her hvor vanskelig det er å vite hvilken vei Russland går nå. Det er mange som uttaler seg som om man vet det veldig godt. Jeg synes det er veldig lurt å holde øynene åpne og ikke trekke for bastante konklusjoner. Men jeg vil i hvert fall si at det de oppnådde umiddelbart etter 2022 var ikke å styrke Russland som maktpol i det multipolare systemet, men å brenne av det innenrikspolitiske maktpotensialet som skulle understøtte Russlands posisjon. Samtidig har man støtt fra seg støttespillere internasjonalt, men ikke i den grad vestlige politikere stadig påstår at Russland har. Og da er frasen at Russland er isolert i verden. Så la meg først ta for meg forvitringen av det innenrikspolitiske maktpotensialet. Putins makt internt i Russland har vært tuftet på tiltagende bruk av tvang for å opprette det han har kalt maktvertikalen. Men først og fremst har den vært tuftet på et slags samtykke i makteliten og i brede lag av folket. I konsolideringsprosessen rundt Kremls makt har mobiliseringen rundt påstanden om at Russland er truet, samtidig som Russland er sterkt og forent, fungert veldig godt for Putin. Annekteringen av Krim i 2014 skapte den såkalte Krim-effekten av popularitet og oppslutning rundt ham og hans lederskap. Invasjonen i 2022
har ikke hatt en slik konsoliderende effekt, og spesielt ikke etter mobiliseringen som måtte settes i gang høsten 2022, som dere sikkert alle husker, en mer allmenn mobilisering av russiske menn inn i krigen. Samfunnskontrakten mellom Putin og brede lag av det russiske folket, der stabilitet, økt velstand og fysisk trygghet har blitt gitt i bytte mot en aksept for en stadig innskrenkning av politiske rettigheter, ble på et vis brutt i 2022. Putin er fremdeles populær, og sannsynligvis og helt åpenbart, kan vi kanskje si, eneste alternativ for de fleste når valget går av stabelen i mars neste år. Men jeg vil påstå at hans grunnstøtte i folket er svekket. Stabilitet og fysisk sikkerhet er ikke lenger en selvfølge, i hvert fall ikke for de russerne jeg tidvis treffer på, og det ut fra det jeg leser. Og innføringen av en slags krigsøkonomi i Russland har kommet på toppen av en stagnasjon som satte inn allerede i 2014. Folk opplever rett og slett økonomisk dårligere tider. Og så må vi huske på at over en, eller cirka en million, har forlatt Russland etter invasjonen. Blant dem mange av de mest ressurssterke, for eksempel 10% av den russiske IT-ekspertisen, og selvfølgelig store, store deler av det russiske sivilsamfunnet og de russiske intellektuelle, som har en helt annen visjon for hva Russland kunne være. Så Putin kan ikke forvente en Donbass-effekt, like Krim-effekten, fremover heller, tror jeg. Samtidig så vil ikke det russiske samfunnet straffe ham for utenrikspolitikken. Det har man ikke tradisjon for. Sannsynligvis kommer man til å tåle kostnadene. Det er det vi ser. Nesten halvparten av russerne mener krigen aldri burde blitt satt i gang, men Russland kan ikke tape nå. Og tesen om at Vesten vil Russland til livs via Ukraina står sterkt. Enda viktigere for den innenrikspolitiske maktbasen som skulle understøtte Russlands posisjon i det multipolare systemet fremover, er kanskje at Russland har fremmedgjort den øverste eliten. Invasjonen var ikke et bredt forankret prosjekt. Kanskje, og jeg setter fremdeles kanskje, for vi vet ikke dette godt nok ennå, kanskje var den bare forankret hos de såkalte kulturalistene i Putins krets, som fremmer et ekspansivt, messianistisk og urealistisk prosjekt for Russland. Invasjonen så i alle fall umiddelbart ut som hasardiøs og destruktiv for svært mange i den russiske eliten. Spesielt en stor gruppe som vi kan kalle for teknokratene, som har bygget Russland over mange år, og som Putin er avhengig av for å drifte staten videre. Denne gruppen er på en måte bundet til masten. Dette er deres stat, og de forsøker å rette opp i alt som har gått tapt med krigen. Men det er åpenbart i sum et annet og langt mindre konsolidert team Putin forsøker å lede nå. Han har ganske konsekvent, hvis vi skal se på hva som har skjedd i løpet av krigen, i hvert fall fram til i sommer, har han ganske konsekvent tatt side med det vi kan kalle krigspartiet i eliten. Han har latt rabiate krigshissere definere landets politiske prioriteringer. Riktig nok ble Prigozjin og Wagner-soldatene tatt ut, utrenset, etter marsjen mot Moskva i sommer, og makten ble på ett vis gitt tilbake til Forsvarsdepartementet. Da hadde det vært en strid mellom disse to aktørene. Men det er veldig vanskelig å definere Putin-ledelsen som noe annet enn svekket, når man er nødt til å skyte ned, helt bokstavlig talt, nære støttespillere som Prigozjin. Og det er likevel fortsatt krigen som prioriteres økonomisk og i styret av staten. Når det gjelder russisk økonomi, så er jeg overhovedet ikke noen ekspert, men jeg tenker det er likevel to punkter som må nevnes hvis vi skal snakke om Russland på lang sikt. Det første er at selv om Russlands sanksjonerte økonomi har klart seg langt bedre enn det man har antatt, Russlands BNP er forventet å vokse med godt over 2% i år, og dette er for eksempel mye mer enn det tysk økonomi vil vokse, så er det lite trolig at denne veksten vil vedvare.
For grunnen til at økonomien er såpass sterk er selvfølgelig Russlands energiressurser, som Russland har måttet selge til en masse til lavere pris til land i det såkalt globale sør, etter at det man kaller for frakoblingen fra Europa har blitt en realitet. En manglende diversifisering av russisk økonomi, som har vært et problem i mange år, kommer altså til å vare ved. Så oppsummert så vil jeg da påstå at det innenrikspolitiske potensialet for Russland som maktpol i det multipolare systemet er blitt svekket og ikke styrket, slik deler av hensikten med invasjonen av Ukraina var. Så til spørsmålet om Russlands posisjon der ute i verden. Som jeg var inne på, er påstanden om at Russland er isolert i verdenspolitikken etter invasjonen langt fra riktig. Likevel, å utgjøre en pol i et internasjonalt system må nødvendigvis innebære å stå sterkt i egen region. Det gjør Russland ikke lenger. Slik Russland har vist motstand mot det de har betegnet som Vestens alenegang i verden, har motstanden mot Russlands alenegang i regionen blitt markant etter invasjonen. Aggresjon, imperialisme og skadelig påvirkning leses inn i de fleste av Kremls handlinger nå. Og noe av disse, hendelsene, eller det vi nå har, er helt, helt åpenbart etter forsøket på å gjennomføre et regimeskifte i Ukraina, er det å vinne Ukraina i form av å påvirke ukrainerne i en prorussisk retning, utenkelig i uoverskuelig fremtid. Etter krigføringen i Ukraina er selvfølgelig utvidelsen av, sannsynligvis, av NATO til Finland og Sverige en realitet. Og herdingen, vil jeg kalle det, av NATOs tilstedeværelse i Baltikum, Polen og langs hele grensa i øst et faktum. Foreningen og konsolideringen rundt den vestlige maktpolen på tvers av Atlanteren er også en påtagelig konsekvens av krigen, selv om den kan vise seg kortvarig. Her er jeg veldig enig i diskusjonen som foregikk her aller først. Til og med Hviterussland prøver nå angivelig å vende tilbake til sin tidligere strategi om å spille opp til vekselvis Moskva og Brussel og Washington. Til og med Hviterussland kommer ikke nødvendigvis til å utgjøre en pålitelig del av Russlands maktpol. Hvis vi ser i Sentralasia og Sør-Kaukasus, så finner vi at Kasakhstan i Sentralasia og Aserbajdsjan i Sør-Kaukasus søker en langt mer uavhengig linje. Skremt av Moskvas nye imperialisme og maktbruk, og oppmuntret av Moskvas feilskjær. Russlands institusjonelle grep om det tidligere sovjetområdet via den kollektive sikkerhetspakten, altså det som heter CSTO på engelsk, og Eurasisk union, er også blitt svekket. Spørsmålet er, har Russland tapt terreng i sine nærområder, men vunnet frem i det globale sør, slik Kreml liker å fremstille det stadig vekk? Eller har den åpenbare dobbeltmoralen i Kremls egen adferd hatt en negativ effekt for Russlands posisjon, også utenfor egen region? Jeg vil si ikke nevneverdig. Fordi denne verden, ganske misvisende omtalt som det globale sør, selv er så forarget over Vestens dobbeltmoral, og nå også over Vestens forsøk på å mobilisere mot Russland for synder Vesten selv tidligere har begått. Den henger seg rett og slett ikke opp i Russlands grove overtramp. Kreml har lenge vært hovedtalsmann for en kritikk av Vesten de er enige i. Noen er også nå selv så opptatt med egen revansj at de anammer dobbeltmoralen som den etablerte praksis i verdenspolitikken og til sin egen nytte i sin egen region. Russland i dette landskapet, altså etter krigen, forsøker å spille rollen som likemann blant de største i denne verden, det globale sør, men må i praksis ofte akseptere å være juniorparter. Forhold til Kina, for eksempel, etter krigen, er preget av en mye tettere relasjon, men også en mye mer asymmetrisk, den er mye mer asymmetrisk enn tidligere, og i favør av Kina, selvfølgelig.
Kina aksepterer langt flere av reglene i den gamle vestledende orden enn det Russland gjør. Kina ønsker en mer ordnet transisjon, vil jeg si. Så langt. En kan se noe lignende i relasjonen til India, der Russland har blitt en veldig viktig handelspartner som følge av krigen. Men i praksis vil Russland måtte finne seg i å være juniorpartner i mange situasjoner i forhold til India også. Og India har lite sansen for Russlands militante revansjisme. I hvert fall foreløpig. Selv i forhold til et land som Tyrkia kan det nå se ut som om Russland må finne seg i juniorrollen. Dette illustreres tydelig i situasjonen rundt Nagorno-Karabakh. Tyrkia har kunnet støtte Aserbajdsjan militært og moralsk i fordrivelsen av armenerne fra Nagorno-Karabakh. Samtidig har Russland virket maktesløs i sin rolle som fredsbevarende, hvilket Russland konkret har hatt med styrker, fredsbevarende, og som Armenias allierte. Jeg må bare ta en slurk med vann. Likevel kan Russlands rolle bli annerledes i et åpnere geopolitisk terreng, der ingen maktpol lenger er godt etablert, og Russland har noen ressurser å spille på. Slik tilfelle har vært og er, vil jeg si, hvis vi ser på dagens situasjon i Midtøsten. Med intervensjonen i Syria i 2015, som jeg så vidt var inne på, forsøkte Russland å spille en annen rolle enn det har gjort i sine nærområder. Det var rollen som utenforstående garantist for stabilitet og ikke-innblanding. Det var rollen som maktmegler, som engasjerer alle impliserte parter gjennom et sofistikert diplomatisk fotarbeid med sikte på fredelig bileggelse av konflikt. Dette er Russlands ord, det blir jo ikke så fredelig, men det er i alle fall et sikte mot bileggelse av konflikt. Og det er ikke rart at Russland har hatt denne agendaen for Midtøsten, for det er klart at terrorisme har vært et av Russlands store problem, så å bilegge konflikt i Midtøsten, selv om det skjer ved å hjelpe autoritære ledere å sitte ved makten, det er absolutt har vært i Russlands interesse. Så disse to rollene forsøkte Russland å spille i Syria med intervensjonen i 2015. Og resultatet av dette forsøket var jo at Assad ble sittende, regimeendring ble avverget, og at Astana-prosessen, som Russland ledet sammen med Tyrkia og Iran, ble viktigere enn den vestlig ledede prosessen. Og veldig viktig her selvfølgelig, og i tråd med Kremls revansjistiske linje, Russland forsøkte å spille denne rollen i stedet for USA, som de stadig minner oss om. Så i deler av Midtøsten har Kreml altså ikke bare snakket om å motstå Vesten, men demonstrert hva det kan innebære i praksis. Og det tror jeg har ganske mye å si for det vi ser utspille seg i Midtøsten i dag. Og mens det grusomme menneskelige drama utspiller seg i Israel og Palestina, ser vi hvordan Russland forsøker å spille denne rollen som alternativ maktmegler og garantist for stabilitet videre i Midtøsten. Vi kan notere oss, Russland forenes med Kina og Tyrkia i kritikken av Washingtons håndtering av krisen. Det snakkes om amerikansk nykolonialisme, det snakkes om at dette er et typisk eksempel på USAs feiltrinn og USAs destruktive politikk. Og på tross av at krigen mot terrorisme har vært Putins aller mest kompromissløse krig, eksemplifisert i krigen mot Tsjetsjenia fra 1999, så har Hamas ikke blitt fordømt for terrorangrepene, snarere tvert imot, de har vært i Moskva igjen. Dertil så trår Russland varsomt med å kritisere Israel, fordi Moskva har kultivert gode relasjoner med Israel i årevis. Og Israel har heller ikke sanksjonert Russland etter krigen. Så vi ser opplegget her, og det har også Russland har også kommet på banen med helt eksplisitt invitasjon om at vi står til rådighet som fredsmegler i denne konflikten.
Så Kreml, som ser ut til å ha gjenvunnet noe av sin tapte pragmatisme det siste året, kommer til å bruke det Russland har. Enten det våpen, energi, diplomatiske forbindelser, propaganda eller PMC-er, altså sånn som Wagner, private militærselskaper, for å spille en rolle der det kan i det nye multipolare systemet som i ferd med å ta form. Men denne rollen vil sannsynligvis likevel være mye mer begrenset enn det Kreml har drømt om. Og det krigens kostnad. Og i dagens raskt forandrede situasjon har Russland nå, i forhold til i 2015, fått mye sterkere konkurranse i Midtøsten. Vi ser at Kina forsøker også å etablere seg i akkurat samme rolle, nemlig som maktmegler og fredskaper. Og så skal man være obs på at andre ledere i det mangslungne globale sør, snarere enn å legge seg under de selverklærte polene i dette systemet, kan komme til å spille dem opp mot hverandre. De vil se verden fra sin vinkel og sine egne interesser og agere ut fra det. Takk. Tusen takk, Julie. Neste ut Arne Overein. Han tidligere dosent i filosofi ved Universitetet i Tromsø. Han har gjort en mangeårig innsats i redaksjon i Vardøger. Blant annet så var han med i Troikan, som redigerte dette nummeret, som kom ut rett før sommeren, Russlands og NATOs krig, slagmark Ukraina, som da den mest solgte enkeltnummeret av noe tidsskrift i Tronsmos lange historie. Arne har skrevet en veldig viktig bok, nemlig Kampen om folkeretten, krig, makt og rett i verdenssamfunnet. Og det kanskje litt av den boka han bygger på i talen nå, som da realisme og moralisme i internasjonal politikk. Vær så god, Arne. Kan jeg slå sammen det her som står her nå? Ok. Jeg kan bruke det som lys, kanskje. Kommer ikke på med det her. Ja, greit. Ok. Kjære forsamling, som kjent blir NATO-kritikere tilhengere av forhandlinger og kompromisser mellom Ukraina og Russland, og dem som mener at endelig seier i denne krigen verken mulig eller og heller ikke ønskelig, anklaget for å formidle Putins propaganda. Å endre slike inngrodde holdninger ikke lett. Det finnes imidlertid noen store fortellinger som begrunner ulike syn på krigen, hvorav en av dem gir næring til de nevnte inngrodde holdningene. Og det dem jeg skal snakke litt om her. På den ene siden har vi opplevd en konsolidert vestlig blokk som under USAs faste ledelse. På den andre siden opposisjonen mot krigen, og da menes også opposisjonen mot NATOs stedfortrederkrig, fragmentert. Den geografisk spredd med tyngdepunktet i sør. Den også ideologisk og argumentativt fragmentert. Verdens rikeste land, som disponerer langt over 50% av de militære ressursene, samlet i en blokk omtalt som Vesten. Innad i denne blokken hersker en militant liberalisme som samler praktisk talt alle partier fra ytterste høyre til sosialdemokratiet. Europas ytre venstre i ferd med å kapitulere for dette presset. Den store angsten for Vestens undergang, som etter den kalde krigen var fortrengt av triumfstemning, tilbake for fullt. Nå handler det om Vestens såkalte verdier som trua. Men dersom Vesten som følge av denne krigen føler seg trua av russiske angrep,
Da kunne vi spørre, hva må da Russland føle av usikkerhet, gitt at landets militærstyrke knapt nok oppveier ett av de sterkere europeiske lands styrker? Det så vi jo for øvrig på Strekk sine statistikk som ble lagt frem her tidligere i dag. Den liberale moralismen innfører en kvalitetsforskjell mellom gode og onde, frie og totalitære stater. Stoltenberg snakker om NATO som verdifellesskap. Dette høres i og for seg vakkert ut. Problemet oppstår når man gir seg selv en rett til å påtvinge andre disse vakre verdiene og sin samfunnsform. Vi aner her to måter å forstå utenrikspolitikk på. Skal utenrikspolitikken moraliseres med siktemål å spre verdier til resten av verden ved hjelp av, i ytterste fall, militærmakt? Eller handler utenrikspolitikk om noe mer prosaisk, nemlig om å sameksistere med en mengde ulike stater med sikte på å finne fredelige løsninger på de konfliktene som vil være til stede? I det siste tilfellet har utenrikspolitikk ikke noe egentlig mål. Det er ingen garantert progresjon som ligger foran oss. Når det gjelder USA, er det absolutt ikke noe nytt at utenrikspolitikken blir moralisert, fordi det siden republikkens grunnleggelse har hersket en selvforståelse om at USA er et forbilde for resten av verden. Det nye er at hele Europa i dag, i motsetning til under Irak-krigen, lydig har sluttet rekkene under USAs ledelse. Putins krig har her fungert som en gigantisk gavepakke for ytterste høyre i Vesten. Kategorier som godt og ondt har sin bakgrunn i religiøse tradisjoner og er uegnet når det gjelder å forstå politiske konflikter. Ukraina-krigen startet ikke fordi Putin er et ondt menneske. Og like lite som Norges krig mot Serbia i 1999 startet fordi statsminister Bondevik var ond. Vi må skille mellom moral og moralisme. Den moralske aktør reflekterer kritisk over handlingssammenhenger, og ikke minst over sin egen posisjon innen denne sammenhengen. Den moralske aktør er i stand til selvkritisk gransking. Det finnes til og med eksempler på at stater har beklaget offentlig sine handlinger, som da Sovjetunionen under Gorbatsjov offentlig beklaget invasjonen i Tsjekkoslovakia i 1968, eller da Vesttyskland overfor Tsjekkoslovakia i 1973 beklaget München-avtalen av 1938, eller da Irak for noen år siden beklaget overfor Iran at Irak i 1980 startet krig mot Iran, eller, for det siste eksempelet jeg trekker frem, da Tsjekkias president Zeman i 2021 ga Serbia en personlig unnskyldning for Tsjekkias deltakelse i NATOs krig i 1999. For den moralistiske aktør derimot er verden veldig enkel. For moralisten, enten det er et individ eller en stat, er det en selvfølge at man selv representerer godheten. Moralistenes tenkemåte er i sin tendens fundamentalistisk. Innvendinger og kritiske spørsmål oppfattes som forsøk på splittelser av fellesskap eller nasjon, til syvende og sist som fiendens konspirative aktivitet. Moralske begreper kan bare være operative, det vil si ha handlingsbetydning i en konkret sammenheng av konflikt mellom mennesker, i motsetning til for eksempel å lese en lærebok om etikk. Da kan man lære om moral, men det er ikke det samme som å være til stede i en konflikt.
I en intervensjonssituasjon er det alltid den staten eller alliansen som sprer sine verdier til andre folk, som definerer disse verdiene. Og hvis vi tenker i maktkategorier, det er kun stormakter som disponerer en overlegen militær styrke som kan tillate seg å påføre andre stater sine verdier. Dette omtales normalt som regimeendring. Putin begrunnet sitt angrep mot Ukraina med regimeendring. Han ville stoppe fascismen i Ukraina. Han hadde rett, i hvert fall langt på vei, i at Ukraina preges av fascistiske elementer. Men uansett fører det galt av sted å tillate at en stat kan intervenere militært fordi man mener at det finnes en fascistisk trussel i den andre staten. Det samme gjelder for andre tilfeller der stater begrunner en krig med enten å fremme et gode eller å hindre et onde i en fremmed stat. USA og NATOs kriger mot Serbia, Afghanistan, Irak og Libya er kriger der begrunnelser av denne typen er blitt brukt. Disse krigene har for øvrig fungert som presedens for Putins aggressive utenrikspolitikk og danner et bakteppe for dagens Ukraina-krig. Og alle de eksemplene jeg nå har nevnt, det handler jo da ikke om angrep mot et land. Da er det jo lov til å forsvare seg, men det handler om, som sagt, regimeendring. Folkerettslig er enhver intervensjon i de indre forholdene i et annet land forbudt. Uten at dette ikke-innblandingsprinsippet respekteres, kan ikke et statssystem av mange likeverdige og suverene stater opprettholdes. Forskjellen mellom et okkupert Palestina og et fritt Palestina er nettopp at det frie Palestina uten innblanding utenfra bestemmer over sin egen skjebne. Da USA i 1986 ble dømt for aggresjon mot Nicaragua i den internasjonale domstolen i Haag, argumenterte domstolen med følgende, citat, «Retten kan ikke ta i betraktning etableringen av en ny regel som åpner for en stats rett til intervensjon mot en annen på grunn av at den andre har gått inn for en bestemt ideologi eller et bestemt politisk system.» Sitat slutt. Det var jo da det USA hevda Nicaragua hadde gjort. USA trakk seg i protest fra den internasjonale domstolen og hevde fortsatt sin rett til å bruke væpnet makt mot andre land av ideologiske grunner. Og bare her, dette er jo sammenheng med det Russland har gjort i Ukraina. Russland har jo i USAs øyne begått en dødssynd, at man har begått en intervensjon som er folkerettsstridig, mens da den verdensordning USA vil opprettholde, er jo en verdensorden der bare USA og NATO har lov til å begå folkerettsbrudd. Det er det som er verdensordningen som USA forsvarer. Og der ingen kan hindre at USA begår folkerettsbrudd og tolke folkeretten da, på den måten som er mest fordelaktig selvfølgelig for USA. Dersom ideologi, moralistiske fordømmelser eller høystemt patos skal kunne begrunne krig, ville det internasjonalt anerkjente system, som vi kaller folkerett, være en umulighet. For 230 år siden advarte Immanuel Kant mot at godheten skulle blandes inn i folkeretten. Hverken et individ eller en stat bør påtvinges godhet, ifølge Kant. Fordi at hvert individ og hver stat skal være autonom, selvstendig. Denne advarselen mot moralisme bør fastholdes også i dag. Men hva da med FN-pakten, som er folkerettens grunndokument, som alle medlemsland er forpliktet på? Inneholder ikke FN-pakten henvisninger til moral og politiske idealer, til demokrati og individuell frihet, til og med til vår tro på felles menneskerettigheter, som det står da i
FN-pakten. Disse henvisningene og i tillegg en lang rekke menneskerettslige konvensjoner må ikke tolkes som et fribrev til militært sterke stater om å opptre som dommer og å angripe stater som undertrykker menneskerettighetene eller mangler demokrati. Ofte er ikke slike henvisninger mer enn intensjonserklæringer. Vi kan kritisere, fordømme, bryte diplomatiske og økonomiske forbindelser, men vi kan ikke gå til krig for å realisere dem. Dessverre har Vesten gjort nettopp det, og det øker risikoen for at andre land gjør det samme. Russland er det fremste eksempelet på det. Folkeretten er, bare for å ha det klart, ikke et perfekt system, men folkeretten er likevel et sivilisatorisk fremskritt som det er verd å forsvare. Da har jeg snakket egentlig litt om moralisme. Jeg skal snakke litt om realisme etter hvert her. Det finnes en opposisjon mot Ukraina-krigen som både tar avstand fra Russlands aggresjon, som utvilsomt er Russlands eget ansvar, men som også tar avstand fra opptrapping av krigen til Ukrainas endelige seier. En endelig seier i denne krigen er hverken mulig og heller ikke ønskelig. Ikke ønskelig fordi endelig seier i tillegg til enda større ødeleggelser vil styrke de høyrekreftene, høyreekstreme tendensene som finnes både i Russland og Ukraina. De er jo allerede styrka solid, sånn som det er nå, og de har forsterket hverandre, etter min mening, på en veldig uheldig måte. Derimot trengs det en kompromissfred, og dette er i samsvar med sterke holdninger både i det ukrainske og det russiske folket, vil være min påstand. Vi tar avstand fra all moralistisk krigsretorikk, enten den kommer fra den ene eller den andre kanten. Ved avstemning i FN har et overveldende flertall tatt avstand fra Russlands angrep mot Ukraina. Men det er også slik at et overveldende flertall, rundt 160 land, tar avstand fra, eller ikke deltar i, NATOs linje, som ikke engang alle NATO-land støtter, om å sende våpen til Ukraina og å pålegge Russland økonomiske sanksjoner, ja, helst kutte all forbindelse med Russland. Disse tiltakene har ikke støtte i noe FN-vedtak. Det står om lag 40 land bak dem, de fleste NATO-land, pluss Japan, Sør-Korea, Australia, New Zealand og noen få andre. Innenfor NATO-området har opposisjonen mot krigen store utfordringer, som vi antagelig vet, den forsamlingen her vet det godt. Gitt den primitive antirussiske stemning som myndighetene og media har fremmet. Opposisjonen er mangfoldig. Pasifistenes fredsappell, pavens formaning om forsoning, Habermas påpekning om at Vestens moralske ansvar øker med økende våpenstøtte, bare for å nevne noe. Men det er en form for opposisjon som ikke er kjent for å appellere til moral, men som likevel har hatt stor betydning når det gjelder argumentativ underbygging av opposisjon. Og det er den såkalte realistiske skole i internasjonal politikk, som er del av en teoritradisjon, i hvert fall bakover til Machiavelli. Dagens realister, en av de ledende er John Mersheimer, professor i Chicago, legger til grunn at staters adferd bestemmes av makt og interesser. At særlig stormakters primære anliggende er egen sikkerhet, og at alle stater har hva makt og interesser angår, er ganske like. Realistene avviser altså at det er vesentlig å skille mellom frie og ufrie, demokrati og diktatur, liberale og totalitære stater. Denne formen for svart-hvitt skildring av verden er snarere en ideologisk rettferdiggjøring av USA-Vestens posisjon i verden enn en
vitenskapsbasert analyse av statssystemet. Realistene er bevisst på at en stats framstilling av sin egen politikk i dens offisielle og dens offisielle selvpresentasjon ikke nødvendigvis svarer til virkeligheten. Ord og virkelighet faller ofte ikke sammen. Realismen kan ikke forsvares i ett og alt. Realistene er dessuten innbyrdes uenige. Henry Kissinger, som var og er realist, støtta USAs Irak-krig i 2003, mens Mersheimer og mange andre realister var imot. I økende grad kan realistene i midlertid, har realistene i midlertid vendt seg mot USAs Russlands- og Østeuropapolitikk etter Sovjetunions oppløsning. De har vært imot NATOs østutvidelse, mot krigen mot Serbia og imot regimeendringen i 2014 i Ukraina og militær oppbygging av Ukraina. I dette har de fått følge av en del vestlige politikere, men da ikke de yngre som er redde for å få sin politiske karriere ødelagt, men av godt etablerte politikere, eller gjerne forhenværende statsledere, som er kommet på bedre tanker. Eksempelvis Kåre Willoch her fra Norge. I 1995, da NATO begynte sin østutvidelse, i strid med løftet avgitt til Gorbatsjov, advarte Semnon, som var det demokratiske partiets forsvarsekspert den gangen i kongressen, om at utvidelsen risikerte å bli, citat, en hjelp til å skape nettopp den trusselen som vi prøver å sikre oss imot, citat slutt. Profetiske ord. Her blir det sagt at USA kan skape den trusselen som i dag har åpenbart seg, nemlig et mer aggressivt og militært sterkere Russland. I minste bidra til å skape. Og som USA ønsker å unngå. Her blir det sagt at Russlands politikk er reaktiv i forhold til USAs politikk. Russland har så å si Vesten, USA, som sin signifikante andre, det vil si det politiske subjekt som Russland først og fremst forholder seg til og definerer seg i forhold til, eller ut fra. Dette er bakgrunnen for at vi i dag bør nekte kun å snakke om Russlands ansvar for den pågående krigen, som vi selvfølgelig skal snakke om, men vi må også snakke om Vestens medansvar. Sagt på en annen måte, Russlands angrepskrig var ikke en kontekstløs hending. Den hadde en forhistorie som bidrar til å forstå denne hendinga. Like lite som Hamas terror mot israelske sivile for 4 uker siden kan sies å være kontekstløs. Realister av Mersheimers type er ikke kritikere av USAs liberale demokrati. De er ikke systemkritikere. Deres kritikk kommer tvert imot innenfra systemet, og siktemålet er nærmest å berge systemet fra seg selv. Deres normative posisjon er at USA og NATO fører en politikk som ikke tjener USA og NATOs langsiktige interesser. Både Mersheimer og Kissinger har vært opptatt av at USA har ført en rekke kriger med destruktive resultater, sist i Afghanistan, med endelig nederlag høsten 2021. Derfor må USA unngå nye kriger. Det spiller også en rolle, i alle fall for Mersheimer, at Vestens nåværende Russlandspolitikk skyver Russland inn i en enda fastere allianse med Kina og styrker Kinas globale posisjon. All statspolitikk er maktbasert, men det er for realistene ulike måter å bruke makt på. Det finnes både klok og uklok realisme. Den kloke realismen vil søke etter kompromisser, for på den måten å bevare freden og en stabil internasjonal orden. Fred er altså en sentral verdi for realistene, eller for den kloke realisten.
mens den liberale imperialisme er mer tilbøyelig til å kjempe, bruke våpenmakt for å spre sine såkalte verdier. Men dersom dette er riktig, har en klok realisme noe til felles med de politiske kreftene som setter bevaring av fred som, det øverste, som den øverste verdi, nemlig først og fremst antikrigsbevegelser og de krefter som vil styrke folkeretten og FN-systemet. Problemet for realistene er at de ikke tror på krafta i idealene og moralske appeller alene. Ord og avtale må, for å ha reell betydning, være basert i maktforhold. Internasjonale avtaler må forstås som resultat av kompromisser og maktbalanser. I dette perspektivet må dannelsen av FN og innføring av forbudet mot all angrepskrig i 1945 oppfattes som et omfattende historisk kompromiss som resultat av en felles seieren over fascismen. Dette kompromisspreget viser seg blant annet gjennom vetosystemet, som gir 5 stater en privilegiert posisjon i FNs sikkerhetsråd. Vetosystemet har ingen rettslig begrunnelse, men kun en maktpolitisk begrunnelse. Med andre ord, makt og rett er her viklet sammen. Dette kompromisset ble riktig nok forrykket til USAs fordel da sovjetsystemet gikk i oppløsning. Men likevel, USA og NATO har ikke greid å omforme folkeretten i den retningen de ønsket. Og ja, hvis jeg bare skal avrunde mitt foredrag her, så vil jeg si at hvis jeg skulle være litt kritisk mot realismen, så kan jeg si at realismen i en viss forstand ikke er realistisk nok, fordi de er for opptatt av stater og militær styrke, men de har for lite blikk på at sosiale bevegelser, for eksempel fredsbevegelser, kan endre staters agering til en viss grad i det minste. Jeg skal bare nevne da avslutningsvis 3 eksempler på at det faktisk har skjedd. Det ene, Vietnamkrigen, protestbevegelsene i USA bidro vesentlig til å endre USAs politikk i Vietnam, og til syvende og sist svekka USA på en slik måte. Der var jo Kissinger ute å kjøre på han var jo for krigen da, slik at USA til slutt led nederlag i Vietnam. Det andre eksempelet, demonstrasjonene mot Irak-krigen i begynnelsen av ca. 2003, bidro også vesentlig til å splitte Europa fra USA i den krigen. Og for det fjerde, de massive demonstrasjonene vi akkurat nå opplever omkring situasjonen i Palestina og Gaza, de viser en kraft som også en realist er nødt til å ta inn i sin kalkyle. Og det, bare for å være litt optimistisk, det gir jo grunn til visse forhåpninger for oss, etter min mening. Takk. Ja, takk til Arne. Fått streng ordre om at vi må passe på tidsskjemaet vårt, og vi skal jo nå denne Palestina-demonstrasjonen. Så det blir ikke tid til spørsmål fra salen nå heller, dessverre. Hadde håpet at vi kunne gjøre det, men jeg skal prøve å, på vegne av salen, kanskje å gi et spørsmål til hver av dere. Og for å peke inn i det som skal skje etter pausen da, med diskusjon om alternativer til krig, veier til fred. Først til juli. Hvis vi skal få til en kompromissfred da, eller en fredsslutning, hva tror du Putin kan gå med på?
Nei, jeg vet ikke. Som sagt så prøvde jeg å uttrykke en viss sånn ydmykhet i forhold til hva man kan vite. Og for min egen del så har jeg studert Putin-regimet fra 1999 og fram til i dag, og jeg har alltid klart å synes at det har vært en logikk i måten Kreml opererer på. Putin har absolutt hatt en sans for å ta risiko, men veldig kalkulert risiko. For eksempel med intervensjonen i Syria. Men det vi så i 2022 var et veldig annerledes Kreml. Og jeg stilte meg selv spørsmålet, hva har skjedd med Putin under covid? Hvor isolert har han vært? Hvor mye informasjon får han? Og har han på en måte beveget seg fra å være en rimelig rasjonell aktør innenfor, hva skal jeg si, sitt verdensbilde, til å bli en slags Hitler-aktør da? Som påstanden har vært flere ganger siden invasjonen. Og jeg har jo stridet imot det å ta for gitt at Kremls prosjekt i dag er et ubegrenset ekspansjonistisk prosjekt. For det at du kan se veldig tydelig, og der er jeg uenig med deg, i at ord ikke forteller noe om handlinger, for det har vært veldig lett å lese Kremls retorikk, og skjønne sånn noenlunde hvorfor de gjør dette her eller der. Men nå må jeg innrømme at jeg har vært redd for at nå er det virkelig et slags messianistisk prosjekt her, og egentlig så er det jo et kjernespørsmål. Hva var det de ville med å gå mot Kiev? Var det å få til et regimeskifte? Og Kreml holder ofte på å kopiere Washington, så få til det liksom. Nå har dere gjort det mange ganger. Vi tar vekk en pro-vestlig president, og så får vi på plass en pro-russisk president, og så trekker vi oss tilbake, og så kan vi styre på denne måten. Eller er det reelt et slags imperialistisk prosjekt? Så det er mitt svar. Jeg synes det er kjempevanskelig å vite om Kreml er tilbake i en viss pragmatisme nå, som ville kunne muliggjøre et kompromiss. Krim, det er udiskutabelt. Det må få bli russisk, tror jeg, for en hvilken som helst russisk president. Men på de fire nylig annekterte fylkene, la oss si, hvis det var det de to Russland satt igjen med, så ville Kreml kunne selge inn det som en, hva skal jeg si, suksess gjennom sitt propagandaapparat, for det er det den russiske befolkningen er mest opptatt av, det er å redde befolkningen i Øst-Ukraina, viser det seg. Så kanskje ville han kunne holde seg til et sånt kompromiss, men kanskje ikke. Kanskje hvis du ga han det, så ville det vært rusting noen år fremover, og så gå for hele etterpå. Takk, Julie. Så her må det jobbes en del, både her og der. Arne, spørsmål til deg. Du er jo også litt opptatt av å drive aktivt arbeid, aktivt fredsarbeid. Ante jeg at du sa at det er for mye moralisme i fredsbevegelsen, og at man må alliere seg med realister, altså liberale demokrater i USA? Det var to spørsmål da, to litt forskjellige spørsmål. Men jeg tror det kan være veldig mye moralisme i politikken generelt. Og det tror jeg det kan være i fredsbevegelsen også. Og særlig i tider der det går dårlig, så er det veldig lett å ty til moralisme. Og bygge opp et moralistisk bilde av sin egen situasjon. Og liksom vi har i hvert fall retten på sin side, de andre har bare makt og så videre, og det er liksom sånn måte å snakke på. Men det jeg vil si, det er at vi må prøve å forstå fredsbevegelsen, altså fredsbevegelsen har røtter i antikrigsholdninger blant vanlige folk. Vanlige folk som ikke nødvendigvis er med i fredsbevegelsen, men som likevel vil ha en viss sympati med fredsbevegelser.
Men dette er jo egentlig et tema som skal diskuteres i den siste bolken. Da. Men det vil være et poeng for meg. Også. Vi må prøve å forstå verden i noenlunde realistiske termer, sånn som jeg oppfatter ordet realisme, men jeg vet jo at blant statsviterne og kanskje Julie og så videre, så er kanskje realismen noe som man forholder seg kritisk til. Jeg er ikke helt sikker. Men jeg tror den tradisjonen som jeg antydde eksisterte fra Machiavelli og så videre, det er jo en borgerlig tradisjon, det er en tradisjon med mange reaksjonære, Hobbes for eksempel. Det er en tradisjon vi bør interessere oss mer for, altså. Det mener jeg. Og marxistisk teori vil jo i hovedsak stå innenfor den tradisjonen. Spesielt når marxismen bare analyserer en veldig vanskelig og kanskje en veldig vanskelig verden. I de øyeblikkene marxismen blir veldig utopisk, da dukker idealisme og litt moralisme opp. Det er en annen ting. Men det er jo lenge siden det, da. Ja. Ok, takk til begge innlederne. Og da tar vi en halvtimes pause. Klokken 16:00 kommer Birgitte Grimstad, og vi skal ha paneldebatt. Takk.